Jeg tenker ofte at med det systemet vi har satt i gang, da tenker jeg det er jo ikke noen vei tilbake, tenker jeg. Men vi har jo det var jo en vei tilbake i fjor. Nå er Tour de Normandie som står for døra. Vi drar et lag som drar nå rett rundt hjørnet til Portugal. U23-lag med skjerping som den voksne biten. Og så tar jeg med meg den andre delen og drar til Normandie og kjører der i 7 dager. Krevende løp. Noen små bakker, men ikke av noen stort slag, men mye sidevind. Hvis du ikke liker bakker, så må du like sidevind. Og liker du ikke regn, så kan du slutte å sykle. Da kan du begynne å studere. Du jobber ikke bare når du er på veien, de 100-120 dagene du reiser. Det er jobb å gjøre hjemme. Logistikk og organisasjonsmessig selvfølgelig, spesielt for Kurt og meg. Men løpsforberedelser og alt, jo bedre forberedt, pleier å være greit. VM-trøya til Thor, og så er det Bystrøm ved siden av. Altså ikke nok med det, så er det den originale VM-trøya til Doffen. Den redda jeg sent kveld etter at den ble vunnet, så den fortsatt er hel. Så den skal han få av meg når han har lagt opp. Og så er det min kjære bestefar som henger her med OL-gull og VM-gull på skøyter. 11 norske mesterskap i sykkel, pluss Ekebergs ærespris. Så det er vel egentlig mitt barndomsidol, sånn sett. Jeg har alltid stått her nede. Nå sitter vi på Jessheim, på servicekursen vår der, hvor vi har bygd om en litt stor garasje, slik at vi kan kjøre inn lastebilen og lasse ut og inn. Vi skal gå over til skivebrens i løpet av året. Og så har de bygd i forrige uke både trenings- og første konkurransesykkel. Så skal de ha en konkurransesykkel til som skal stå i Belgia, og en reservesykkel på skivebrems. Så det er en del utstyr som skal bygges. Og så har vi da selvfølgelig, det er ikke barnesykdommer, men nye erfaringer som vi må finne ut av. Nei, nå står vi og skal bygge noen sykler. Gjøre ferdig det som vi har begynt på, holdt jeg på å si. 72 totalt er det. 18 ryttere, og så er det 4 sykler hver, så det er litt å gjøre. For å være et ok Conti-lag, som er nå, så kommer vi til med det vi står nå, så kommer vi ganske langt ned på Pro Conti. Og hva er poenget? Vi vinner jo ikke alle sykkelløpene vi sykler i dag. Men kanskje da, hvis vi etablerer det nå, så kan vi i stedet for å være det laget som tar steget fra mellom det å være klubbrytter til å komme opp til Conti, som var egentlig utgangspunktet. Så kanskje vi kan være det norske laget som kan være mellom Conti og det å gå ut til World Tour. Og det er jo sikkert artig å være med på det, hvis alle brikkene faller på plass og vi har en bra struktur. Men jeg er fortsatt skeptisk. Altså, vi kommer jo fra 2 forskjellige verdener litt. Altså, Kurt har vært proff i 14 år, 15-14, og opplevd alt som kan si har vært veldig mange av mine guttedrømmer. Jeg nådde jo aldri helt opp, så man higer jo litt mer etter den biten av sykkelsirkuset. Han har brukt hele livet, eller store deler av sin tid på det andre. Så for meg så fortoner det seg mer spennende enn det kanskje gjør for Kurt. Men jeg har de samme bekymringer, sa jeg tidligere, altså 1 av 3 dager, i forhold til
hva klarer vi å levere? Hva får vi ut av å gå et steg opp, kontra hva vi får ut av å være der vi er i dag? Altså, vi skal jo ta vare på de rytterne vi har. Hva er poenget med å gjøre det? Leo, AG, Stig, og vi er alle enige om det. Men så ser vi jo kanskje muligheten til å få det opp og stå, og så kanskje utvikle det videre. Men akkurat nå så er vi ikke der. Hva vinner vi på med å eksponere dem for enda høyere nivå? Det er et spørsmål jeg stiller meg hver gang jeg trener. Så, så gapet det blir utrolig enormt da. Vi skal tilfredsstille alle rytterne. Altså på forskjellige nivå. Altså vi har skala fra A til Å. Så det blir, jeg synes ikke, kabal til å få det til å gå opp da. Det ligger jo litt på, for med en gang vi snakker pro conti, så går jo tankene over og på et høyere kategori løp, altså større løp. Og der kan man jo sette på en viss brems da. Ja, det må vi jo. Men da kommer jo det spørsmålet, setter vi på en brems og kjører akkurat det samme programmet som vi gjør i år, altså hvor ligger gevinsten da? Jeg er absolutt ikke klar til å gå pro conti nå. Men kanskje kan vi bli det. Jeg vet ikke.